Generelt så synes jeg folk bruker alt for lite farger i OneNote. Det blir alt for hvitt, sterilt, sånn som det er. I denne videoen så skal jeg vise hvordan man setter inn en tabell, og hvordan man farver opp hverdagen litt. I utgangspunktet så skal jeg vise hvordan man lager en timeplan. Så da går jeg ut, og så velger jeg «Sett inn», og så velger jeg «Tabell», og så drar jeg ut antall kolonner og antall rader, og jeg vil ha sånn, tror jeg, på denne måten. Da skriver jeg inn mandag, tirsdag, onsdag, og fagene nedover her. Og nå skal vi sette på fargene. La oss si at vi skal ha en farge på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Da merker jeg disse cellene, eller boksene. Så merk at på toppen her så har vi fått tabellverktøy og oppsett. Og der har vi et valg som heter skyggelegging. Så hvis jeg trykker på pil ned under skyggelegging, så får jeg velge masse forskjellige farger. Jeg synes vi skal ha noen ganske lyse farger i dette eksempelet. Lysgrønn kan jeg for eksempel sette på toppen. Så er jeg personlig veldig glad i sånn, at man tar annenhver linje i forskjellige farger, slik at det blir lett å følge for øyet. Kanskje spesielt for dyslektikere som sliter med å bytte linje. Da går jeg på skyggelegging, og så velger jeg her en lyseblå, og den velger jeg på annenhver linje, slik at det blir greit å se hva som er de forskjellige linjene. Hvis jeg nå skriver inn et langt ord, så ser dere at cella utvider seg i forhold til det lange ordet som vi lager. Vi har også muligheten til å gå, nå går jeg mellom mandag og torsdag, så kan vi dra alle sammen større på denne måten hvis vi måtte ønske eller ha et behov for det. Og som du ser, tekstboksen den utvider seg fortløpende. Og hvis den går på slutten av siden, så kan vi utvide også selve tekstboksen. Og nå er det bare for oss som lærere å skrive inn det faglige innholdet. Man kan bare skrive her, og så utvider celleområdet seg etter hva du trenger. Vit også at du selvfølgelig kan gå inn og gå og gjøre om skriftstørrelsen hvis du ønsker mer tekst innenfor en celle.